We're gonna start with the human blockhead, and it's going to be performed by the maniac! Jeg heter Morten Narverud, er 29 år, bor i Lier, og er fakir. Ja, altså den tradisjonelle fakiren er jo en som ligger på spikermatte, gjerne en religiøs person fra India eller der mellom der, som tjener til livets opphold ved å utsette seg for prøvelser på gata for å få en slant av de som går forbi. Vi drev og lagde amatør-skatefilmer. Og vi var ikke så innmari god til å skate, så måtte vi finne på alt mulig annet for å gjøre det spennende. Så vi hoppet fra bruer og knuste flasker i huet og stiftet pungen fast i bardisken på lokale puben og veldig sånn teite ting. Og så var det en kompis av meg som tipset meg om at det gikk an å henge seg i kroker. Ja, fett! Det skal jeg teste. Og i 2003 gjorde jeg det, og da møtte jeg en annen som også gjorde det for første gang der. Og vi ble veldig godt kjent og begynte å planlegge show allerede første dagen etter det. Ja, mutteren og fatteren var litt skeptiske i starten. Det begynner å komme litt på glid nå. Har vært og sett en del av de større showene som er familievennlige og sånn. Det er nok ikke alle showene mutteren behøver å se. Vi har jo show i flere kategorier. Og samboer og datter har jeg også. Og det er jo mye reising og mye sene kvelder. Så det går jo litt utover familieidyllen. At han ikke skal gjøre det. Det er mer det at det er at folks respons, venners respons rundt meg når han gjør en spesiell act, er litt spesiell da. Det kommer gjerne sånn, åh, er du stolt av kjæresten din nå, eller? Og det har gjerne med det pungløftet å gjøre, for eksempel. Og det, så kunne jeg godt tenke meg at han kanskje dro igjen, eller pakka den pungen tilbake inn i trusa når han var ferdig med acten, for eksempel. Det hadde vært ganske greit, men det gjør han ikke. Den henger der. Hele resten av showet. Så jeg tenker det. Eller den acten er jo selvfølgelig litt sent.
Men det kanskje av de tingene som gjør at jeg liksom... Ja, man får veldig mye energi av et sånt show. Både fra publikum og fra adrenaline og alt. Man føler seg top of the world. Det en av de tingene jeg veldig stolt av. Det at han gjør ting som annerledes.